Hei, mitt navn er Christian Høynes. Jeg er fastlege og spesialist i allmennmedisin og jobber ved Tananger legesenter. I dette foredraget vil jeg snakke om utredning og diagnostikk av diabetes type 2. Dette er ett av kapitlene i Helsedirektoratets nye nasjonale faglige retningslinje for diabetes. Jeg går ikke nærmere inn på diagnostikk av diabetes type 1 i dette foredraget. En av de store utfordringene når det gjelder utredning og diagnostikk av diabetes type 2, er hvem vi skal mistenke sykdommen hos, og når vi skal gå videre med diagnostiske tester. Den nye retningslinjen hjelper oss med dette, og påpeker viktigheten av en aktiv vurdering av risiko før testing. Testing bør utføres ved bruk av en validert risikokalkulator, som for eksempel FINN-RISK. En risikokalkulator sier egentlig bare noe om den enkeltes fremtidige risiko for å utvikle diabetes. Den spør etter levevaner, tidligere sykdommer og familiær belastning. Det finnes flere elektroniske risikokalkulatorer i tillegg til den som ligger på hjemmesiden til Diabetesforbundet. Diabetesrisiko.no er en webbasert selvtest basert på FINN-RISK. Den har 10 spørsmål som tar ca. 3 minutter å besvare. Det anbefales ikke screening eller tilfeldige blodsukkertester hos mennesker som ikke har økt risiko for eller symptomer på diabetes. Ved en FINN-RISK over 15, som betyr at statistisk sett flere enn 1 av 3 vil få diabetes i løpet av 10 år, anbefales det at man går videre til en diagnostisk test. For pasienter med etnisk bakgrunn fra Asia eller Afrika er ikke kalkulatorene presise nok, og en bør derfor gå videre til en diagnostisk test dersom ikke klinisk risiko fremstår som lav. Dersom det er sannsynliggjort at risiko for diabetes er tilstrekkelig høy til å gjøre en diagnostisk test, bør pasienten få råd om levevaner og kosthold. Alle med identifisert høy risiko for diabetes type 2 bør også få henvisning til lokale lavterskeltilbud, som for eksempel frisklivssentraler og andre tilsvarende tilbud. Til å stille diagnosen kan en bruke både HbA1c, fastende blodsukker og glukosebelastningstest. Av praktiske årsaker anbefales bruk av HbA1c. Det er en robust metode som krever lite pasientforberedelse og har en enkel prøvehåndtering. Det er imidlertid viktig å huske på at det finnes en del tilstander som gjør at en ikke kan bruke denne metoden. Det er svært viktig at diagnostiske tester blir utført på et validert apparat. I dag er det mulig å validere de fleste apparater som brukes til HbA1c i norsk allmennpraksis. I mange tilfeller er vi ikke avhengig av å få prøveresultatet umiddelbart. Da kan vi bruke et allerede validert laboratorium. Dersom man etter en blodprøve finner en HbA1c under 6,0%, som tilsvarer 42 millimol per mol, har pasienten ikke diabetes, og det anbefales at det blir gjort en ny risikovurdering om ett år. Dersom HbA1c er mellom 6,0 og 6,5%, har pasienten høy risiko for å utvikle diabetes, og pasienten bør ta HbA1c-prøver årlig, frem til diagnosen er stilt, eller HbA1c og risiko er redusert. Dersom HbA1c er over 6,5%, må prøven bekreftes for å stille diagnosen diabetes. Dersom også den andre prøven er over 6,5%, kan diagnosen stilles. Hvis ikke, går man tilbake til en ny risikovurdering og HbA1c årlig.
Ved endring av levevaner og påvirkning av risikofaktorer kan man endre sin fremtidige risiko for å utvikle diabetes type 2 i en slik grad at testing ikke lenger er nødvendig. Helsedirektoratets retningslinje har et eget kapittel om kostråd og levevaner, som gir mange nyttige råd og anbefalinger i denne sammenheng. Dersom pasienten har symptomer på diabetes, sånn som hyppig vannlating, tørste, vekttap, er det tilstrekkelig med én tilfeldig blodglukoseverdi over 11,1 millimol for å stille diagnosen. For å oppsummere, pasientens risiko for å utvikle diabetes type 2 må vurderes på en strukturert måte. Om risiko er for høye, kan pasienten gå videre til en diagnostisk test. Mennesker med høy risiko for utvikling av diabetes type 2 bør få tilbud om rådgivning og oppfølging. Takk for at du tok deg tid til å høre på. Vil du lese mer om dette, kan du følge noen av lenkene på slutten av presentasjonen.